Til min forskrekkelse så oppdaget jeg at de hadde jo ingen ikke noe forsvar for fiendtlige ubåter på Karl Johans vern. Så jeg tenkte at det fikk bli min oppgave da, å bidra med et våpen. Så jeg valgte å lage en undervannslydkanon som spiller av musikk under vann. Men da veldig rolig avflappende musikk som gjør at fiendtlige ubåter og andre fiender da, tenker seg om to ganger før de går til angrep og kanskje da stiger opp til overflaten og kommer i fred. Det er lampa som lyser når kanonen er aktiv, og dette er selve høyttaleren. Men i perioder da, hvor det er lav fiendtlig aktivitet, så er det mulig for publikum å oppleve installasjonen mens de bader, for eksempel. Men de må da ha hodet under vann. Og når man sitter i fritidsbåter, hvis man da er veldig stille, så å lytte med øret ned mot båten, så kan man også høre det, fordi båten fungerer som en membran, en høyttalermembran. Hvis den ikke er alt for stor.